Velkommen til kurs i Illustrator Komplett. Mitt navn Espen Føgstad. I dette kurset lærer du å bruke Adobe Illustrator på et profesjonelt nivå. Og du trenger ingen forkunnskaper for å ta dette kurset. Jeg starter kurset med å vise hvordan programmet organisert, og hvilke verktøy og paneler som tilgjengelig. Deretter lærer du å jobbe med lag, selektere og påvirke objekter, og opprette flere ulike typer geometriske former. Videre lærer du å tegne kompliserte figurer ved hjelp av pennverktøyet, Illustrators viktigste verktøy. Og når du mestrer dette verktøyet, da kan du lage hva som helst i Illustrator. Deretter lærer du å manipulere objekter, bruke farger, male med pensler, bruke overgangsmoduser, legge til effekter, plassere bilder, lagre og eksportere. Så dette kurset det stappfullt med informasjon. Og når du ferdig med kurset, da har du tilegnet deg den kunnskapen du trenger for å jobbe profesjonelt med Illustrator og vektorbasert grafikk.